Det som er spesielt med båten er den store hastigheten og de relativt små motorene vi har i båten. Båten er utrustet med 4080 kW dieselmotorer, MTU. Og dette gir båten en hastighet på 43 knop. Den har en marsjfart på 40 knop. Her er ca. 250 passasjerer på dekk 1. Så er ytterligere 40 passasjerer på første klasse, pluss da en del VIP-rom på øvre dekk. For det er først når du kommer opp i de store hastighetene at vi får vist karbonfibermaterialen sine fortrinn. Båten har veldig lav strukturvekt. Dette vil gi store gevinster for rederiet som skal operere mellom Hong Kong Airport og Guangzhou i Kina.